Hei folkens, og velkommen tilbake skal dere være til Breksnes stream. Jeg tenker at vi skal spille dette spillet som heter Low. Det er ikke et kjærlighetsspill, i hvert fall ikke sånn som det så ut på traileren. Vi må bare kjøre i gang. Åja. Det er mer sånn hjernetrim rage quitting spill der. Skal vi se, hvis du presser ned der... Nei. Ok, vent da. Ok, hva er det vi skal gjøre her? Ned. Åja! Press to... Ok. Ok, da har vi tatt tutorialen. Da er det bare å starte på Arcade, YOLO. Vi starter på Arcade først. Nei, feil. Ok, ja, selvfølgelig. Det hvite, nei. Kom igjen da. Vi går ikke på den to ganger, sier vi. Åh. Nei! Nei, men kom igjen da! Åh, jeg trenger ikke å hoppe på det. Ok, nå blir jeg værre her, så. Ja, kanskje ikke akkurat ennå. Nei! Åh! Da er vi her igjen, da. Det er liksom sånn simpelt og... Greit spill. Nei! Åh! Hva da? Jeg fikk det et eller annet. Det er musikken der, den hjelper til en veldig. Ok, kom igjen her nå. Nå må jeg klare den her. Der ja! Og nå, kamerat. Jo da, rød! Den veien, eller vi tar den veien. Nei! Ok, det er savea på rød, ja. Kan vi hoppe direkte her? Oi, ja da. Nei! Ok, du må havne mellom der, da. Sykt. Åh! Nei! Kom igjen, da! Nei! Åh! Nei! Åh, er det mulig? Kom igjen. Nei! Nei! Ok, ta det rolig nå. Nei! Nei! Ok, den er fin. Nei! Kan man... Åh, man kan styre med pilene på kontrollen nå.
Ok. Nei, men... Kom igjen da, din dust. Ok, der. Nei, åh. Hvorfor skal det være så vanskelig, liksom? Åh, vent da. Kan vi jukse? Ja, det kan vi! Hvordan må jeg jukse? Nei, kom igjen da! Der! Nylig! Vil jeg gå den veien, eller den veien? Det der ser farlig ut. Nei! Ok. Nei! Ok, du må være i midten. Nei, er det mulig? Jeg gikk ikke langt nok. Har 77 liv. Der! Nydelig! Den satt! Ok, ny verden! Hvor er vi? Å, er vi her nede? Skal vi se, skal vi se... Det der ser litt farlig ut, det der er hvite der. Prøv ikke å hoppe opp i det. Nei! Brått! Er det mulig? Men du vender deg litt sånn til at du kan bare løpe på det, vet du, men... Brått så gikk det ikke. Og større mellomrom. Ah, så var det ikke hoppe opp i taket på den. Ok, hele første her kan vi bare løpe tvers over. Oh, det går jo an å gå ned der. Nei! Hvorfor må jeg finne på så mye tull? Nei, men kom igjen da! Der. Nei, er det mulig? Litt for mye da, eller? Skal ikke ha noe tull her nå. Skal runde banen, ja. Nei, men kom igjen da. Det er bare for å lure meg, vet du, det der. Skal jeg prøve en gang til? Nei, vi dropper det. Nei! Nei, men... Sitter inni meg og sier, ja, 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 kom igjen, kom igjen, kom igjen, litt til, og så går det bra. Og så bare brått så skjærer det seg. Fornøyd dritt. Ah, ja, denne kan du bare løpe på. Der. Kom igjen nå. Ja! Nå er vi på gul!
Ikke noe tull her nå, lille venn. Nei! Åh, skal holde kjeft, vet du. Nei, men... Nei, ja, må treffe akkurat imellom. Nei, kom igjen da. Nei! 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 Ja, jeg fant nettopp ut at det har jo ikke vært noe musikk på det spillet her frem til nå. Det har vært en feil innstilling her. Kom igjen. Åja, ok, jeg skjønner. Nei, kom igjen. Er det det trykte? Nei, det er ikke det, vet du. Åh, for noe dritt. Styrte med kontroll frem til nå, men fant jo ut at du kan styre med tastatur. Særlig at det gjør noe bedre da, men vi får se. Nei, er det mulig? Fortnack. Nei vel, greit. 48 liv igjen, ja. Nei, åh. Nei! Jeg må jo komme forbi gul nivå.
Hvorfor skal jeg dø der da? Er det noe... Er det noe vits? Hvordan skru av den piggen? Wow. Der ja. Det kommer en skjerping snart. Oi! Det er sikkert ikke mye igjen der før du er liksom... Før du er liksom i mål og ferdig med den gule drittbanen her. Skal vi sikkert på en enda færre bane, men heller det. Sier vi. Skulle bare gå litt til venstre. Men det gjorde jeg ikke. Er det mulig? Nei, kutt ut! Kastet bort alt for mange liv på den der pigga. Nei, ikke der da. Det er jo ikke mulig. Det der gidder jeg ikke. Nei, jeg skal runde banen. Nei. Slutt å tulle. Der, nei. 34 liv igjen, ja. Snart så finner du ut hva som skjer når du får null liv. Det. Åh. Nei. Nei! Så hopper jeg opp. Åh, er det mulig? Er det mulig? Åh. Veldig beroligende musikk i bakgrunnen her, ja. Nydelig, merker det. Dette er for noe dritt, da. Hæ? Hva er hacka han? Oh yeah. Ok. Åh. Åja, du skal drive og ta vekk gulvet, ja. Ok. Ok, ok. Nei, kom igjen, da. Nei, kutt ut. Nei. Nei! Nei, hva er jeg driver med nå?
Nei, men ikke mos meg da. Nå vet jeg hvertfall hvor jeg mister de resterende livet. Nei, men i alle dager da! Der. Nei, men! Hva skjedde der da? Nei, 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 åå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 
og brukt opp disse siste livet på da. Nei, jeg skal videre. Nei, så glemmer du liksom i farta. Nei, men kutt ut da. Du glemmer liksom i farta at de blir borte, vet du. Nei, så hopper du rett opp i pæra på den der, da. Nydelig. Nei. Hva er det mulig? Der, ja. Hva? Det var lett. Hva er det her for noe? Hva er vann? Tåler ikke sin egen farve, nei. Hva er det her, da? Det er ikke noe. 11 liv igjen. Skal du drive og dreppe sånn, da? Kutt ut, da. Life down. Nei, drittvann. Skal du drive og dreppe sånn der drit på meg, da? Hadde jeg bare flaks i sted, eller? Gikk jo sånn smertefritt, akkurat sånn det ikke fantes noe vann å være redd for. Det var den der. Nei, men hopp da, din... Nei, ikke du. Nei! Er det mulig? Det som gjør noe dritt, du ikke ser liksom hva som kommer snart. Nei, nå har jeg bare 6 liv igjen. Nei, 5 da, eller? Det hjelper jo kjempebra. Hvordan får man flere liv her? Nå starter jeg helt på nytt. Nei, kutt ut! Er det mulig, eller? Kommer jeg liksom ikke forbi den dritten der, da, eller? Hæ? Er det det jeg skal dø på? Ikke... Ja, men tuller du? Skal du dreppe da, eller? Ja. Greit, ja. Bare... Nei! Ja. Folkens, takk for at dere så på det drittspillet her med meg. Gi på en like hvis dere liker det, og ønsker at jeg skal spille mer av det drittspillet her, og se hvordan det... hvordan de andre banene ser ut. Og ønsk meg lykke til i kommentarfeltet. Takk for nå. Ha en fin dag videre. Vi spiller snart igjen, så fort jeg har roet meg ned.